In Luke chapter 22, verse 54. Lukas kapittel 22, vers 54. And having arrested him, they led him away and brought him to the house of the high priest. Og da de nu hadde grepet ham, dro de av sted med ham og førte ham inn i ypperste prestenes hus. But Peter was following at a distance. Og Peter fulgte langt bakefter. The Bible says that Peter followed afar off when Jesus was arrested. Bibelen forteller at Peter fulgte langt bak etter da Jesus ble arrestert. But I want you to notice how close Peter was to the Lord compared to the other disciples. Men jeg vil gjerne at du skal se hvor nær Peter var sin Herre sammenlignet med de andre disiplene. When the crowds had come to take Jesus away, for da folkemassen hadde kommet for å ta Jesus bort, fear gripped the hearts of many of the disciples and they fled for their own lives. Så fylte frykt i hjertene til mange av disiplene, og de løp for sin egne liv. Peter, being a man of action, had taken a sword and cut off an ear of the soldier. Men Peter, som var en handlingens mann, hadde tatt et sverd og kuttet av et øre på en av fangevokteren. The Lord had healed the ear. Og Jesus helbredet øret. But as they took Jesus away, Peter followed afar. Men da de tok Jesus bort, så fulgte Peter langt bak. But he was close enough to be involved. Men han var nær nok til å være involvert. They had a fire. De hadde en ild. The fire was started to keep the people warm that had come to see the excitement. Og dette ildstedet var der for at folk skulle kunne varme seg, de som hadde kommet for å se på dette dramaet. And Peter was so close to the Lord that he got involved in the situation. Og Peter var så nær Herren at han ble involvert i situasjonen. He was involved in the crowd. Han var involvert i folkemassen. He was involved with the warmth of the fire. Han var involvert i ildens varme. And as we see him at that fire, a little girl points a finger at him. Og der ved ilden så det en liten pike som peker en finger på ham. And she said, "You're one of them." Og hun sa, du en av de. And Peter denied the Lord. Og Peter fornektet sin Herre. Another one said, "I know you're one of them." En annen sa, jeg vet at du en av dem. "You're a Galilean." Du en Galileer. He denied the Lord again. Og han fornektet sin Herre igjen. And following the third denial, og etter den tredje fornektelsen, when he denied the one that he said he would die for, da han fornektet den som han sa han ville dø for, Jesus turned and looked at him. Så vendte Jesus seg og så på ham. They were so close that Jesus in the dark could meet his eye. Det var så nær hverandre at Jesus kunne møte hans øyne der i mørket. He couldn't have been too far away. Han kunne ikke ha vært så langt unna. But he was far enough to deny his Lord. Men han var langt nok unna til å fornekte sin Herre. Many people are involved because of the excitement around Jesus. Mange mennesker involvert på grunn av all spenningen som rundt Jesus. But Jesus wants more than involvement. Men Jesus ønsker mer enn at du bare involvert. He wants identification. Han ønsker identifisering. Total identification is the only answer. Total identifisering det eneste svar. It was during the past year in the month of March. I mars i fjor. That the Lord warned me. Så advarte Herren meg. That there would come a wave of attack upon the body of Christ worldwide. At det skulle komme en bølge med angrep på Guds legeme over hele jorden. And these are the three areas that the Lord warned me about. Og dette de tre områdene som Herren advarte meg om. The first is the area of denial. Og det første området det som har med fornektelse å gjøre. The second is quitters. Og det andre de som vil slutte. The third are the betrayers. Og det tredje de forråderne. You see, in the last days, there's going to come times of persecution like we've not known. For i de siste tider så skal det komme tider med forfølgelse som vi ikke har kjent til. I believe it's going to be the backlash because of a great move of God. Og jeg tror det kommer til å være et backlash etter at Gud har virket mektig. As the gospel goes forth in tremendous waves. Ettersom evangeliet bringes frem i store bølger. As many people come to know the Lord. Ettersom mange mennesker kommer og lærer Herren å kjenne. Those that hate the Lord. De som hater Herren. Are going to turn their wrath upon those that are working for the cause of Christ. De kommer til å vende sin vrede mot de som arbeider for Kristus. Now Satan is going to tempt men to betray one another. Og Satan vil friste mennesker til å svikte hverandre. They're going to be tempted to deny the Lord Jesus in one another. Og de skal bli fristet til å fornekte Kristus i hverandre.
And it seems like that the Lord is even allowing this wave of the enemy's attack in this area. Og det synes som om Herren tillater dette, denne bølgen av angrep på disse områdene. To purify and purge this out of the body of Christ. For å rense dette ut av Kristi legeme. Now the word of God is protection for us. Guds ord beskyttelse for oss. We don't have to go this way when the enemy's attacks are exposed. Vi behøver ikke gå denne veien når fiendens angrep kommer opp I dagen. It's the truth that will set us free. Det sannheten som vil sette oss fri. Now why did Peter deny the Lord? Hvorfor fornektet Peter Jesus? The first is pride. Det første stolthet. It's always pride. Det alltid stolthet. Now, pride is simply one of the things it was evidenced in was thinking that he was stronger than he really was. Og en av de tingene som ligger I stoltheten at han tenkte han var sterkere enn det han egentlig var. When you think that you're strong, be careful. Når du tror at du sterk, vær forsiktig. Paul warns that even he could become a castaway. Paulus advarer at til og med han kunne bli en som blir kastet til siden. When we think that we're so mature that the enemy can't get at us. Når vi tror at vi så modne at ikke fienden kan nå oss. We're vulnerable at that point. Da vi sårbare på det punktet. Don't think yourself so strong that you don't need the help of the Lord always. Du må ikke tro at du så sterk at ikke du trenger Herrens hjelp til alle tider. The enemy is greater than you are. For fienden større enn deg. But greater is he that's in you than he that's in the Men world. Men han som bor I deg større enn han som I verden. That means our dependence should be upon the Lord. Og det betyr at vår avhengighet The pride is also shown in a second way, and that's the fear of man. Stolthet blir også vist på annet vis, og det menneskefrykt. In the book of Proverbs, chapter 29, I ordspråkene 29, it says that the fear of man is a snare. Så står det at menneskefrykt en snare. Now, the lowliest of the people of society during the time of Peter, de som stod lavest I samfunnet på Peters tid, were, first of all, the women, Det var kvinnene. And that which was lower was a slave girl. Og det som var lavere enn det var en slavepike. Now, a little slave girl pointed at him. En liten slavepike pekte på ham. He was afraid of what she thought about him. Han var redd for hva hun tenkte om ham. He was afraid of what the lowest person thought about him, but he wasn't afraid of what God would think. Han var mer redd for hva den lille piken tenkte om han enn han var over hva Gud tenkte om han. It's the fear of God that protects us. Det Guds frykten som beskytter oss. But the fear of man will destroy us. Men menneskefrykten vil ødelegge oss. The third reason is for his failure. Den tredje grunnen til at han feilte. He had not counted the cost. Han hadde ikke regnet ut hva det kostet. Jesus said if you're going to build a house, count the cost. Jesus sier at dersom du skal bygge et hus, så regn ut hva det koster. If you're going to follow Jesus, count the cost. Hvis du skal følge Jesus, så må du regne ut hva det koster. Because if you put your hand to the plow and turn back, you're not worthy of me, he said. For hvis du legger hånden på plogen og ser deg tilbake, da du ikke verdig meg, sier Jesus. If you're not willing to leave father, mother, houses or lands. Hvis ikke du villig til å forlate far og mor og hus og land. You're not worthy of him. Så du ikke verdig ham. Now the next reason is that he lacks sufficient oil of the Holy Spirit. Og den tredje grunnen var at han manglet tilstrekkelig olje fra den hellige ånd. Like the five foolish virgins, he ran out of oil. Som de fem dårlige jomfruer så gikk han tom for olje. If we are not maintaining our personal relationship with the Lord daily. Hvis ikke vi sørger for å opprettholde vårt personlige fellesskap med Gud daglig. We'll run out of oil. Så vil vi også gå tom for olje. Jesus said to him just a few hours before, couldn't you watch with me just 1 hour? Og Jesus sa til ham noen timer tidligere, kunne ikke du våke med meg bare noen få timer? He needed his sleep more than he needed prayer, he thought. Han trodde han trengte mer til søvn enn til bønn. And so in the time of temptation, he denied the Lord. Slik at da fristelsen kom, så fornektet han sin Herre. Anything in your life that is not submitted utterly to the Holy Spirit. Hva som helst I ditt liv som ikke helt ordnet under den hellige ånd. Any area that is not submitted to the lordship of Jesus. Et hvilket som helst område som ikke underordnet under Jesu herredømme. Makes you vulnerable to deny the Lord. Gjør deg sårbar til å fornekte Herren. And you can deny the Lord in another person. Og du kan fornekte Herren I et annet menneske. Just as Peter denied the Lord that night. På samme måte som Peter fornektet Herren den dag. Just before Pentecost. Like før pinsedag. They were in the upper room praying. Så var de samlet I et rom og ba. What do you think took place? Hva tror du fant sted? How do you think they prepared themselves for the outpouring of the Holy Spirit? Hvordan tror du de forberedte seg til utgytelsen av den hellige ånd?
I believe the Holy Spirit was purging them. Jeg tror at den hellige ånd renset dem. I believe that Peter was there weeping in a corner. Jeg tror at Peter må ha vært der, han måtte ligge der gråtende. Probably on his face. Antagelig med ansiktet ned. And then you see him lift up his head and begin to tell the others what he had done as he confessed his sins. Og så kan du sikkert se hvordan han begynte å dele sin og bekjenne sin synd for de andre. That always happens in revival. Det skjer alltid i vekkelse. And the greatest revival of all was there at Pentecost. Og den største av alle vekkelser fant sted der på pinsedag. And I believe that Thomas was also humbling himself before the group over his unbelief. Og jeg tror også at Thomas han ydmyket seg der over sin mangel på tro. And others were saying how they had run in fear. Og andre hadde fortalt hvordan de hadde løpt i frykt. But Peter must have humbled himself the most. Men Peter må ha ydmyket seg mest. He who had denied the Lord. Han som hadde fornektet sin Herre. Was released. A few days later, han ble satt fri noen få dager senere, where there were many slave girls, det var mange slavepiker, there were leaders of the city, hvor det var ledere i byen, there were thousands there, hvor det var tusener av mennesker, and he identified with the Lord Jesus Christ. Han identifiserte seg med sin Herre Jesus Kristus. Remember this, even if you deny the Lord, husk at dersom du fornekter Herren, God is forgiving. Så tilgir Gud. And he will purge as you repent. Og han vil rense deg når du bekjenner. Now, which is worse, to deny or to quit? Hva verst? Å fornekte eller å slutte? In the book of Acts, chapter 13, verse 13, i Apostlenes gjerninger 13, it says that John left them. Så står det at Johannes forlot dem. Now, this is John Mark. Og dette Johannes i Markus. This was on the first team that was sent out from Hamar, or from Jerusalem. Dette var det første teamet som ble sendt ut fra, ikke Hamar, men Antiochia. Antioch, yeah. And as they went out, it was Paul and Barnabas and John Mark. Og de som dro ut, det var Paulus, Barnabas og Johannes. And John Mark thought this is going to be tremendous. Og han tenkte dette her kommer til å være storartet. We're going to see tremendous things take place. Vi skal se fantastiske ting finne sted. And he forgot that in order to have a tremendous victory, you also go through tremendous battles. Men han glemte at for å se store seire, så må du også gjennomleve store kamper. And during the middle of a battle, he decided to get out. Og midt i kampen så besluttet han seg at han ville trekke seg ut. And he left them. Og han forlot dem. Now, which is worse, to quit or to deny? Hva verst, å slutte eller å fornekte? I believe it's worse to quit. Jeg tror det verre å slutte. Jesus spoke about two brothers. Jesus talte om to brødre. One of them said, "No, I won't," and he denied his father. En av dem sa, "Jeg vil ikke," og han fornektet sin far. And later he turned around and did it. Men senere så vendte han seg om og gjorde det. The other said, "Yes, I will." Den andre sa, "Ja, jeg vil." And then he didn't. Og han gjorde det ikke. You see, it's worse to quit than deny. Det verre å slutte enn å fornekte. Why would someone quit? Hvorfor vil enkelte slutte? It's because they've lost their vision. Det fordi de har mistet sin visjon. But why would you lose your vision? Men hvorfor mister du din visjon? Because you've lost your commitment. Fordi du har mistet din overgivelse. You see, without a vision, the people perish. Uten visjon går folket til grunn. But you can always have a vision whenever you're committed. Men du kan alltid ha en visjon når du er overgitt. But why wasn't he committed? Men hvorfor var han ikke overgitt? He had a desire for the things of this world. Han hadde en lengsel etter de tingene som i verden. Materialism. Materialism. Sensuality. Sensualitet. The concern of what man will think. Var opptatt av hva mennesker ville tenke. That is pride. Det stolthet. And the glory or the power that is released from men. Og den ære og den makt som kommer fra mennesker. Wrong priorities. Gal prioritering. The weak and the faint-hearted. De svake og de vaklende. 1 Thessalonians 5:14. I 1. Tessalonikerne 5:14. Says we're to strengthen the weak and the faint-hearted. Står at vi skal styrke de som svake. Why? Because they're vulnerable. Fordi de sårbare. They're going to lose their commitment. De kan miste sin overgivelse. But when they lose their commitment, then they'll lose their vision. Men når de mister sin overgivelse, da vil de miste sin visjon. And then you quit. Og så slutter du.
You see, it doesn't happen overnight. Det skjer ikke på en, I løpet av en You don't lose your vision overnight. Du mister ikke din vision I løpet av en dag. You first have a love for something of this world. Først begynner du å få en kjærlighet til noe I denne verden. And that challenges your commitment. Og det utfordrer din overgivelse. Then you lose your commitment. Og så mister du din overgivelse. And then you lose your vision. Og så mister du din vision. Now, in the book of 2 Timothy, chapter 4. 2 Timotheus, kapittel 4. Verse 10, Demas, having loved this present world, has deserted me. Hvor det står at Demas, da han fikk denne verden kjær, så forlot han meg. But in verse 11, it says, only Luke is with me. Men så sier han I vers 11, det bare Lukas som med meg. Pick up Mark and bring him with you. Ta med deg Markus og bring ham til meg. For he is useful to me for the service. For han kan være nyttig for meg til tjenesten. Mark was restored. Markus kom tilbake. He's the writer of one of the Gospels. Og han skribenten av et av evangeliene. He was a quitter, but he came back. Han var en som sluttet, men en som kom tilbake. I believe there are going to be many quitters today come back to the Lord. Og jeg tror at det mange som har sluttet og vendt seg bort, som kommer tilbake til Herren I våre dager. Many former Christians who are presently Marxists. Mange tidligere kristne som nå marxister. And they're claiming to be the atheist radicals. Og de hevder å være de ateistiske radikale. They've denied the Lord. De har fornektet Herren. They've quit. De har sluttet. They've betrayed. De har forrådt. But God can forgive them. Men Gud kan tilgi dem. And I believe they can come back like Jeg John tror Mark. At de kan komme tilbake som Markus. Now the third area is the most serious. Men det tredje området det viktigste. It's the area of the betrayers. Det forråderne. The reason it's most serious is the one who does betray. It's who he is. Og det som gjør det så alvorlig at den som forråder Den han forråder viser hvem han egentlig So the first question is, who can betray? Så spørsmålet hvem kan forråde? First of all, only a trusted friend or relative. Først av alt, bare en venn eller slektning som som har fått mye tillit. In Psalms 55, I Salme 55, we read from verse 12 through 14. Så leser vi fra vers 12 til vers 14. For it is not an enemy who reproaches me, then I could bear it. Nor is it one who hates me who have exalted himself against me, then I could hide myself from him. But it is you, a man my equal, my companion and my familiar friend. For ikke det en fiende som håner meg, ellers vil jeg bære det. Ikke det min avvindsmann som opphøyer seg over meg, ellers vil jeg skjule meg for ham. Men det du, du som var min likemann, min venn og min kjenning. We who had sweet fellowship together walked in the house of God in the throng. Vi som levde sammen I fortrolig omgang, som vandret til Guds hus, blant den glade høytidsskaren. One that has known wonderful fellowship. En som kjent det vidunderlige fellesskap. One who has known confidence of a trusted friend or relative. En som kjent tilliten til en god venn og en slektning. They are the ones that can be a betrayer. De de som kan forråde. It's not a stranger that can betray you. Det ingen fremmed som kan forråde deg. Because there is no confidence there. For det ingen tillit der. That's why betrayal is such a horrible thing. Det derfor forrådelse slik en forferdelig ting. The second part of a betrayer is he has to be a participant in the work. Og det andre at en som forråder, han må være delaktig I arbeidet. Thirdly, he must be one who carries responsibilities and knows the inner workings. For det tredje det en som bærer ansvar, han nødt til å kjenne det indre delen av arbeidet. He must know in order to reveal. Han nødt til å ha kjennskap til for å kunne åpenbare. In order to use the information against the other person. For å kunne bruke informasjonen mot et annet menneske. You see, Judas knew where Jesus would be. Judas, han visste hvor Jesus ville være. He knew how to trap Jesus. Han visste hvordan han kunne fange Jesus. He was a trusted friend. Han var en venn som hadde tillit. Now fourthly, a betrayer is one that you would never suspect.
Og en forråder en som du aldri ville forvente. If you suspected them, you wouldn't have they wouldn't have your confidence. Og hvis du forventet at de skulle forråde deg, så ville du de ha din tillit. In John chapter 6, I Johannes kapittel 6, it says that Jesus knew from the beginning who would betray him. Så står det at Jesus visste fra begynnelsen av hvem som ville forråde ham. The beginning of what? Begynnelsen av hva? Well, the subject is betrayal, the beginning of the betrayal. Emnet forrådelse, fra begynnelsen av forrådelsen. It's not talking about the beginning of eternity, it has no beginning. Det taler ikke om begynnelsen av evigheten, for evigheten But har you ingen see, begynnelse. Jesus lived by the Holy Spirit. Men Jesus levet ved den hellige ånd. And when betrayal came into the heart of Judas, Jesus had it revealed by the Spirit. Og da forrådelse kom inn I Judas hjerte, så var det åpenbart for Jesus ved den hellige ånd. It's only the Holy Spirit that we can depend upon to warn us. Det bare den hellige ånd vi kan ta tillit til som kan advare oss. If we're close to the Holy Spirit, he'll warn us of betrayal. Og hvis vi står nær den hellige ånd, så vil han advare oss mot forrådelse. Now Satan uses certain areas to tempt a betrayer. Og Satan vil bruke forskjellige områder for å friste til å forråde. Let's notice some of these areas. La oss se på noen av dem. He uses a righteous cause. Han bruker en rettferdig sak. Absalom offered better government. Absalom han tilbød et bedre styre. Judas was concerned about the poor. Judas var opptatt av de fattige. It's always a righteous cause. Det alltid en rettferdig sak. But the truth is there's pride in the heart. Men sannheten at det stolthet I hjertet. It's that attitude, I can do it better. Det den innstillingen, jeg kan gjøre det bedre. I don't need the other person. Jeg trenger ikke den andre. I will use them, I will sell them. Jeg vil bruke dem, jeg vil selge dem. And then through deception. Og så det forførelse. I believe Satan is deceived. Jeg tror at Satan forført. Because you can't deceive others all the time without becoming deceived. For du kan ikke forføre andre hele tiden uten at du forført. I believe he thinks he's going to win over Jesus. Jeg tror at han antagelig tror at han skal vinne over Jesus. Because he's told so many times that lie. For han fortalt mennesker den løgnen så mange ganger. You can't deceive without getting caught in your own lies. Du kan ikke forføre uten å bli fanget I din egen løgn. Also greed is used. Også grådighet blir brukt. Selfishness. Egoisme. A desire for leadership, power and glory. Et ønske om lederskap, makt og ære. Beyond what God releases to you. Utover det som Gud gir deg. Another reason is he uses areas where one is lacking in commitment. Han bruker områder hvor du mangler overgivelse. Now Satan sets up some kind of a situation where conflict with the other person will occur. Satan setter opp en situasjon hvor det vil oppstå en konflikt med et annet menneske. And if one falls to the temptation, then they must betray the other person. Og hvis man faller for fristelsen, så må man forråde det andre mennesket. To fulfill their own desires. For å oppfylle sin egen ønske. That's why a beloved son like Absalom would betray his father. Og det derfor at en elskede sønn som Absalom ville forråde sin far. A friend like Judas. En venn som Judas. Or a brother. Eller en bror. As the brethren of Joseph betray their own brother. Eller som Josefs brødre forrådte Josef. Now no one has to betray. Det ingen som behøver å forråde. In the book of Matthew, I Matteus evangelium, chapter 19, verse 28, det 19. Kapittel, vers 28, Jesus here speaks about his desire for Judas and the other disciples. Så taler Jesus om sin ønsker for Judas og de andre disiplene. It's a prophecy. Det en profeti. Jesus said that you who have followed me in this regeneration, when the Son of Man will sit on his glorious throne, you shall also sit upon 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. Da sa Jesus til dem, sannelig sier jeg dere, de som fulgt meg, dere skal I gjenfødelsen når menneskesønnen sitter på sin herlighetstrone, og så sitter på 12 troner og dømme Israels 12 stammer. He was talking to all 12. Han talte til alle 12. He didn't say 11 thrones. Han sa ikke 11 troner. He said 12 thrones. Han sa 12 troner. So what do we do? Og hva gjør vi da? Did Judas have to betray the Lord for us to have salvation? Måtte Judas forråde Jesus for at vi skulle ha frelse? I don't believe so. My salvation is dependent on Jesus, not Jeg Judas. Jeg tror ikke det. Min frelse avhengig av Jesus, ikke av Judas. I was in Israel witnessing in a place called Beersheba.
Jeg var i Israel og vitnet på et sted som heter Beersheba. And there in that Jewish home, a man asked me a trick question. Og der i det jødiske hjemmet så stilte en mann meg et vanskelig spørsmål. And he said, now you say, for example, Judas was prophesied in the Old Testament. Og så sa han at du sier at Judas ble profetert om i det gamle testamentet. I said, wait a minute, I didn't say that. Og jeg sa, vent litt, jeg har ikke sagt det. I said, the prophecies in the Old Testament are in the plural in the Hebrew, not in the singular. Og jeg sa til ham at disse profetiene i det gamle testamentet er i flertall på hebraisk, ikke i entall. And it's talking about betrayers. Og det tales om forrådere. And Judas simply became one by choice. Og Judas, han ble en ved valg. On the other hand, in chapter 41, verse 9 of Psalms, i Salme 41, it says that my trusted friend, så står det at min, den venn som jeg hadde tillit til. 41 verse 9, let's read it. Even my close friend in whom I trusted, who ate my bread, has lifted up his heel against me. I 41 vers 9, så står det, vers 10 er det på norsk. Også den mann som jeg hadde fred med, som jeg stolte på, som åt mitt brød, har løftet sin hæl imot meg. Now, if that's talking about Judas betraying Jesus, hvis det taler om Judas som forråder Jesus, in verse 4, i vers 4, it says, for me I said, O Lord, be gracious to me, for I have sinned against thee. I vers 5, jeg sier, Herre, vær nådig, helbred min sjel, for jeg har syndet imot deg. Did Jesus sin? Syndet Jesus? No. Nei. This is David speaking. Det her David som taler. And this is the man that was a part of Jonathan's household that he had had eat at his table. Og dette var en mann som var del av Jonathans hus, hadde tatt del i hans bord. He became known among Jews as the betrayer. Og han ble kjent blant jødene som forråderen. So when he is mentioned in the New Testament, slik at når han nevnes i det nye testamentet, the Greek word henna is used, så brukes det greske ordet henna. It means in order that he became, og det betyr at for å kunne bli, one of the one like the betrayer, for å kunne bli en forråder. Now this is an important thing to see, og dette det viktig at vi ser. If you feel that Judas had to betray the Lord, hvis du tror at Judas var nødt til å forråde Herren, and he had to be in the place he was, og han var nødt til å være på det stedet hvor han var, you miss the point that there were hundreds and thousands of people betraying the Lord. Så glemmer du at det var hundreder og tusener av mennesker som forrådte Herren. And you only look at the one. Og du ser bare på den ene. You see, in the last days there will be many antichrists. Og i de siste tider skal det være mange antikrister. There were many back in the time of 1 John. They said there were many antichrists. Og det var mange tilbake i Johannes' tid. Oh, there'll be one that's a bigger antichrist than the rest. Det kommer til å være en som en større antikrist enn alle de andre. But any one of us could be antichrist. Men enhver en av oss kunne være en antikrist. When we betray Jesus, we're antichrist. Når vi forråder Jesus, da vi antikrist. We can become a Judas. Vi kan bli en Judas. And in chapter 1 of Acts, og i Apostlenes gjerninger, kapittel 1, we see that he had a ministry. Så står det at han hadde en tjeneste. He was counted among them in the ministry. Han var regnet blant dem i tjenesten. And that meant when he received his portion, that when he went out, he cast out devils and he healed the sick. Og det betyr at da han gikk ut, så drev han ut onde andre, og han helbredet syke. You'll see this in Luke chapter 9. Du ser dette i Lukas kapittel 9. And yet, it says in verse 20, let another man take his office. Og så står det i Apostlenes gjerninger 1:20. La en annen få hans embete. Verse 25. I vers 25. Lord, show us which one of these two, in verse 24, that thou hast chosen to occupy this ministry and apostleship from which Judas has turned aside. Vis oss hvem du har utvalgt av disse to til å få del i denne tjeneste og apostelgjerning som Judas gikk bort fra. Revelation says, take heed lest any man take your crown. Og i Johannes oppenbaring så står det, vokk deg, så slik at ingen annen skal ta din krone. Your crown is your spiritual authority. Din krone din åndelige autoritet. And when you betray, og når du forråder, you lose your spiritual authority in God. Så mister du din åndelige autoritet i Gud. What are the methods that are used for betraying? Hvilke metoder det som blir brukt til å forråde? I studied in this the lives of Joseph, of David, and of Judas. Jeg har studert her livet til
Josef, till Judas och till David. David and Jesus, yes. Och David och Jesus. And each one of them that were betrayed showed a different aspect of how a betrayal works. Och var eneste av disse livene åpenbarer ett nytt aspekt av hvordan forrådelse finner sted. I saw a reluctant betrayer in the book of Genesis. I første Mosebok så ser jeg en forsiktig forråder. In chapter 42, i kapittel 42, you'll find that Reuben reluctantly betrayed his brother. Så ser du at Reuben, han var nølende da han forrådte sin bror. In verse 22, he said, "Didn't I tell you, don't sin against the boy?" I vers 22 sier han, "Sa jeg ikke til dere at dere ikke skulle synde imot gutten?" Now the scene was this, they saw their brother coming and they said, "Let's get rid of him." Og situasjonen var denne, at de så at broren hans kom, og de sa, la oss bli kvitt ham. And they decided to put him into a pit. De besluttet seg til å senke ham ned i en brønn. And Reuben is saying, don't do this. Og Reuben sa, gjør ikke dette. He was reluctant to go along with it. Han nølte, han ville ikke gå med dem. But you see, a reluctant betrayer really isn't much better than an aggressive one. Men en nølende forråder er ikke stort bedre enn en aggressiv forråder. If Reuben had have been committed to his brother, hvis Reuben hadde vært overgitt til sin bror, hadde han vært overgitt til sannhet, he would have said, over my dead body, you're taking my brother. Så hadde han sagt, over mitt døde legeme kan dere ta min bror. I won't let you. Jeg vil ikke la dere. And it's that kind of commitment that the Lord is looking for. Og det denne slags overgivelse Herren ser etter. If you don't have that kind of commitment, you will go along with a betrayer. Hvis ikke du har denne slags overgivelse, så vil du gå sammen med forråderen. And you may salve your conscience by saying, don't do it, don't do it. Og du kan forsøke å få en god samvittighet ved å hele tiden si, gjør det ikke, gjør det ikke. But God calls for more loyalty than that. Men Gud kaller for mer lojalitet enn det. Some will stand by silently and say, well, I can't help it. Noen vil stå ved siden og si, jeg kan ikke hjelpe dette. God is looking for those that make commitments. Gud ser etter de som overgir seg. We all know what John 3:16 says. Vi vet alle hva Johannes 3:16 sier. What does 1 John 3:16 say? Hva står det i 1. Johannes 3:16? It says that true love is to lay your life down for your brother. Der står det at den sanne virkelig kjærlighet, det å legge ned ditt liv for brødren. And it's this kind of commitment that'll keep you from betrayal. Og det denne slags overgivelse som vil holde deg borte fra forråd. The second kind is a subtle type of betrayal. Og den andre form for forrådelse en mer snikende. Absalom was a subtle betrayer. Absalom var en som forrådte på snikende måte. In 2 Samuel chapter 15, i 2 Samuel 15, you'll find that he got up early in the morning. Der vil du se at han sto opp tidlig om morgenen. You just can't quite trust people that get up too early. Du kan ikke stole på mennesker som står opp for tidlig. He was subtle. Han var svikefull. He was out there at the gate. Han var der ute ved porten. Now the gate is a lot more than what it is today to us. Porten der betyr langt mer enn det den betyr for oss i dag. It was the place where the city fathers met. Det var det stedet hvor byfedrene møttes. It was the place that symbolized authority. Det var det stedet som symboliserte autoritet. It's like the townhouse or the parliament building. Det ville være som rådhus eller parlamentbygningen i dag. And he would stand there and sympathize with the people's causes. Og der vil han stå og være og vise sympati med de forskjellige sakene som folket la frem. Now, he's the kind that would come along and counsel you. Og det den typen som vil komme og begynne å drive sjelesorg og veilede deg. Saying, I understand. Og jeg forstår. Yeah, you went to the king and you didn't get a good deal. Og ja, du gikk til kongen og han forstod deg ikke. Now these were people that had come for a judgment from the king. Og dette var folk som hadde kommet til kongen for å få dømt en sak. They were maybe arguing over some land with someone. Kan hende at de diskuterte over noe land. And so the two come before the king and the king makes the decision. Slik at begge to kommer inn for kongen, kongen foretar valget. Now one goes away happy. En går glad bort. The other one goes away sad. Den andre går bort trist. Which one do you think Absalom went to? Hvem av de to tror du Absalom gikk til? Well, that's obvious. Det jo helt åpenbart. He went to the enemy of the king. Han gikk til kongens fiende. He went to the one that was mad. Han gikk til den som var sint. And he said, I understand. Og så sa han, jeg forstår. Oh, I wish I could be king. Oh, jeg skulle ønske jeg kunne være kong. I'd give you justice. Oh, jeg skulle handle rettferdig. And the Bible says he even identified with them by kissing them.
Och det står I Bibeln att han identifierade sig med I den grad att han kysste. You see, he was the king's son. Han var kungens son. And some would come to bow before him. Och någon kom och böjde sig för honom. And he would grab them and kiss them and identify with them. Och han ville lyfta dem upp och kyssa dem och identifiera sig med dem. In other words, he played to their ego. Han spilte på deres egoism. And he stole their hearts away. Och han stjal deres hjärter bort. And this is what a betrayer does. Och det är det en förråder gör. Little by little, he works to steal the hearts of others from loyalty to their leaders. Litt etter litt så vil han forsøke å arbeide slik at han stjeler hjertene fra og tar bort lojaliteten. And then he asked the king if he could go and worship. Og så spurte han kongen om han kunne gå og tilbe. He needed to go away to Hebron. Han trengte å gå bort til Hebron. Now he wanted to go to stir up the people and get his army together to overthrow his father. Og han ønsket å reise bort for å få I stand en hær slik at han kunne styrte sin far. He used a spiritual cover-up. Han brukte et åndelig dekke. And this is the best kind of cover-up there is. Og det det beste slags dekke som finnes. Charles Finney said that the best place for a sinner to hide is behind the pulpit. Og Charles Finney sa at det beste stedet en synder kan skjule seg, det bak på prekestolen. It's the best place to keep people from thinking or finding out about the real sinner. Og det det beste stedet du kan skjule deg, slik at mennesken ikke ser den virkelige synder du Why? Because a spiritual cover-up is the best kind. Fordi et åndelig deksel det beste. But when he got out, he then sent spies out to the people to recruit followers. Men da han gikk ut, så sendte han speider ut blant folket for å rekruttere etterfølgere. And little by little, he won the hearts of a large enough people to make his move. Og litt etter litt så vant han hjertene på mange, slik at han kunne handle. And then they told the plan. Og så delte de planen. There had to be the blowing of the trumpet. De måtte blåse I trompet. Then the people were to rise up and say, "Long live King Absalom." Og så ville folket reise seg og rope, "Lenge leve kong Absalom." There always has to be something that is the blowing of the trumpet. Det må være noe som får de til å blåse I trompet. Something to unite the people. Et eller annet som samler folk. That signals the betrayal is now an open war. Som gir signalet. Forrådelsen nå blitt til en åpen krig. But till that point, he's a subtle betrayer. Men inntil det punkt, så han en skjult forråder. In verse 14, I vers 14, chapter 15 of 2 Samuel, I det 15. Kapittel I 2 Samuels bok, it shows that he would have used the sword and actually killed his own father. Der leser vi at han hadde villet brukt sitt sverd og drept sin egen far. And he finally used the strongest propaganda possible. Og så bruker han til sist den sterkeste propaganda som det mulig å bruke. When he came into the city and took it over. Da han kom inn I byen og overtok det. He showed his disgust for his father. Så viste han sin forakt for sin far. By publicly walking in to sleep with his father's concubines. Ved å helt offentlig gå inn og ligge med konkubinen. This was the worst kind of betrayal that he could have shown to his father. Og dette var den verste form for forrådelse han kunne åpenbare for sin far. What kind of heart would cause this act? Hva slags hjerte vil føre til slike handlinger? What are the motives of a betrayer? Hva motivene til en forråder? It always starts with pride. Det begynner alltid med stolthet. They used to weigh out 200 shekels of he'd have his hair cut each year. Og de barberte seg på hodet hvert år. And Absalom had this beautiful long hair. Og Absalom hadde dette vakre, lange hår. Now, nothing so wrong with long hair. Det ikke noe galt med langt hår. Except when it gets into your heart. Bare når det kommer inn I hjertet ditt. And this is what happened. Og det var dette som skjedde. He was filled with pride. Han var fylt av stolthet. In every way, he wanted to exalt himself. Og på alle måter så ønsket han å løfte seg selv opp. And anyone filled with pride has to get rid of the other person. Og alle som fylt av stolthet må bli kvitt de andre personene. Even if it's his close friend or his father. Selv om det hans nære venn eller hans far. Pride is a horrible thing. Stolthet noe en forferdelig ting. It's the motive that Satan had in his heart against God. Det det motiv som Satan hadde I sitt hjerte. And it's the motive always that is there in betrayal.
Och det är motivet som alltid finns där hvor det är förrådelse. Jealousy is another motive. Jealousy är ett annat motiv. That's a type of pride too. Det är också en slags stolthet. Wanting what the other person has. Du önskar det andra människor har. Means I deserve it. Det betyder jag fortjener. I am as good as he is. Jag är lika god som or han. Or I am better. Eller jag är bättre. And so the Joseph's brothers were jealous of Joseph. Slik at Josefs brødre var sjalu på Josef. They were also filled with greed. De var også fylt med grådighet. Genesis 37, what profit is it up for us if he just gets killed in a pit? Let's sell him. Første Mosebok 23. Kapittel. Hvilken nytte har vi at han dør i en brønn? La oss selge ham og få penger for ham. Greed seems to answer any question today. Grådighet synes å svare på alle spørsmål i dag. A materialist asks the question, what else could I do? I'm only trying to make a profit. Og en materialist sier, hva annet kan jeg gjøre? Jeg forsøker bare å tjene penger. People will talk about those that are in the business of pornography. Og noen snakker om de som driver forretninger med pornografi. And they think it answers any problem when they say, well, I've got to make a living. Og de tror de svarer på alle spørsmål når de sier at jeg må jo leve av et eller annet. It's good money. Det tjener masse penger. And so materialism can lead us into the worst kinds of sin. Slik at materialisme kan lede oss ut i de alvorligste synder. Another is the motive of fear. Og en annen ting frykten som motiv. Once in the book of 2 Samuel chapter 20. Jan Samuel kapittel 20. Joab killed his friend Amasa. Så står det at Joab han drepte Amasa. He reached over and grabbed him to kiss him. Han rakte hånden bort for å kysse ham. And then he put a sword into him. Og så stakk han sverdet sitt i ham. Because he was afraid. Fordi han var redd. Fear is based on pride. Frykt basert på stolthet. We also see bitterness. Vi ser også bitterhet. Bitterness led Absalom to betray his father. Bitterhet ledet Absalom til å forråde sin far. He had been separated by his father for 2 years. Han hadde vært adskilt fra sin far i 2 år. And this was due to discipline because Absalom had killed a man. Og dette var på grunn av disiplin, fordi Absalom hadde drept en mann. You remember the story of Amnon and Tamar when Amnon raped his sister. Husker du historien om Amnon og hvor han voldtok sin søster? And so Absalom went and killed Amnon. Så gikk Absalom og drepte Amnon. And for the death of his brother, the king disciplined him to exile for 2 years. Og på grunn av dette drapet på broren, så tok kongen og dømte ham til 2 års landflyktighet. Now you've got to admit that's not much of a discipline for murder. Og du må være enig at det ikke så veldig stor straff for mord. But for a proud man, men for en stolt mann, he felt he didn't deserve that kind of treatment. Han følte at han trengte ikke en slik straff. And so he had bitterness in his heart. Og så hadde han bitterhet i sitt hjerte. Bitterness always comes out of pride. Og bitterhet kommer alltid ut av stolthet. Because you're not willing to forgive. Du ikke villig til å tilgi. And you're involved in self-pity. Og du involvert i selvmedlidenhet. And so it led him to the horrible deed of betraying his own father. Og derfor ledet ham til den forferdelige handlingen og forrådte sin egen far. Now how do you react when you've been betrayed? Hvordan reagerer du når du blitt forrådt? How should a leader act to someone who betrays him in the work? Hvordan skulle en leder reagere overfor en som forråder ham selv og arbeid? In the life of Joseph, you'll see that he pleaded with his brothers. Josef, ser du, han bønnfalt og snakket med sine brødre. This is revealed in Genesis 42:21. Og dette står i 1. Mosebok 42:21. Now he no doubt was pleading for his own life. Og han ba nok også for sitt eget liv. But there was something more than self-preservation. Men det var noe mer enn bare selvoppholdelsesdrift. For the good of the betrayer, the spiritual leader needs to warn them, plead with them. Og den åndelige leder, han trenger å advare dem, samtale med dem, for deres skyld. This is what Jesus did with Judas. Det var det Jesus gjorde med Judas. We find that he quoted the biblical warning. Og vi ser at han siterte den bibelske advarsel. That the close friend had betrayed David. At den nære vennen forrådte David. And then he told the others as well that they might know that after it occurred that Jesus truly was the Son of God. Og så fortalte han også de andre slik at etter det oppstod at de kunne vite at Jesus virkelig var Guds sønn. It would let them know that his own spiritual authority and that the Holy Spirit had warned him. Og det ville vise hans åndelige autoritet, og at den hellige ånd hadde advart det.
And we find that after he had warned the people of Judas, og etter at han hadde advart folket om Judas, that he maintained his position of leadership, så beholdt han sin posisjon av lederskap, and he ministered to the rest of them, og han tjenestegjorde overfor resten av dem, while still showing Judas love and compassion. Mens han fremdeles viste Judas kjærlighet og medlidenhet. Now, as I studied these three lives, og når jeg studerer disse tre livene, I saw that David said, deal gently with my son Absalom. Så ser jeg hvordan David sa, å vær forsiktig med min sønn Absalom. And he was broken as a man when he heard that Absalom was killed. Og han hadde et sønderbrutt hjerte da han hørte at Absalom var drept. So here are 10 steps that we must do in leadership or as friends of someone who's betrayed us. Og her er det 10 skritt som vi må gå til når det gjelder som venner eller i lederskap overfor noen som forråder. First, pray for them. Først av alt, be for dem. It was when Job prayed for his 3 friends that God released back to Job 2 times as much. Det var da Job ba for sine venner at Gud ga han 2 ganger det han hadde hatt før. Secondly, show love and concern. For det andre, vis kjærlighet og omsorg. And this must be shown. Og dette er du nødt til å vise. This is the very spirit of forgiveness. Dette er tilgivelses egen ånd. But thirdly, warn them. Men for det tredje, advar dem. Jesus said, one of you will betray me. Jesus sa, en av dere vil forråde meg. And it's the one that I will dip the morsel with. Og det er en som jeg dipper brødet for. Now when Jesus said, one of you will betray me. Og da Jesus sa, en av dere vil forråde meg. Do you think that all the disciples slid down and sort of looked at Judas and said, aha, we know, we've been living with him. Tror du at alle sammen da ventet seg om og så på Judas og sa, ja, vi vet hvem det er, vi har bodd sammen med ham? No. Nei. Their humility of heart came out when they said, is it I? Deres ydmykhet kom frem da de spurte, er det meg? And it also shows the subtlety of Judas. Og det viste også hvor snikende dette var hos Judas. He was able to cover up his work very well. Han var i stand til å dekke sin gjerning. Only the Holy Spirit could show it. Det er bare den Hellige Ånd som kunne vise. But Jesus heard from the Holy Spirit and warned the others. Men de hørte dette fra Jesus, og han fikk advart de andre. Even when Jesus went and dipped the morsel with Judas, og da Jesus til og med dippet brødet sammen med Judas, the others still didn't catch on. Så var de andre fremdeles ikke sikre. Because when Judas left, they thought he was going to buy some bread or give some money to the poor. For da Judas gikk, så trodde de andre at han skulle kjøpe noe brød eller gi penger til fattige. Study chapter 13 of John. Les kapittel 13 I Johannes. And you'll see there the story of the betrayer. Så skal du få lese beretningen om forråderen. And how the leader operates during that time. Og om hvordan en leder skal handle på det tidspunkt. So thirdly, you warn the betrayer. For det tredje, advar forråderen. Fourthly, you warn the others. For det fjerde, advar andre. And this is a general warning, not a specific warning when you warn the others. Og dette en generell advarsel, ikke en spesiell advarsel når du advarer de andre. And fifthly, you must continue your own ministry. Og for det femte, du må fortsette I din egen tjeneste. I had always thought that in a time of betrayal, you just sort of should wait until the Lord vindicates you. Og jeg trodde at I en situasjon hvor du ble forrådt, så skulle du bare vente til Gud hadde gjenoppreist deg. But Jesus continued to minister right up through the cross. Men Jesus fortsatte sin tjeneste opp like til korset. He healed the ear of the soldier. Han helbredet øret til soldaten. He ministered exhortation to the 3 that went to sleep. Han formante de 3 som hadde sovnet. He turned and looked in compassion upon Peter when he denied han him. Han ventet seg og så på Peter med barmhjertighet og medlidenhet. On the cross ham. He ministered to Mary by saying, here's your son, John, here's your mother. På korset så tjeneste han gjorde han overfor Maria og sa, her din sønn og her din mor. He didn't quit because he was being betrayed. Han sluttet ikke fordi han ble forrådt. And I think that would be one of the hardest things to go through. Og jeg tror dette en av de vanskeligste tingene å kunne gjøre. Because it would be easier to say, well, I'll just wait until God vindicates me. Det lettere å si, jeg vil bare vente til Gud gjenoppreiser meg. But when you're being betrayed, you still go on. Men når noen forråder deg, fortsett. God has called us to be faithful. Gud har kalt oss til å være trofast. The sixth thing is keep a servant's heart. Og det sjette behold en tjeners hjerte. Jesus washed Judas's feet. Jesus vasket Judas's føtter. It's that servant heart. Det dette tjenersinn. That we must have toward the betrayer. Som vi må ha overfor en forråder. And that seventh means stay meek, kind and forbearing.
Og det betyr at du skal være ydmyk, du skal være vennlig, du skal være overbærende. Don't vindicate yourself. Forsøk ikke å rettferdiggjøre deg selv. That's God's work. Det er Guds arbeid. Stay meek. Vær meek. It's the meek that'll inherit the earth. Det er de ydmyke som skal arve jorden. David was restored. David var gjenoppreist. And became the greatest king of all time. Og så ble den største konge I alle tider. Joseph became the prime minister. Josef ble statsminister. Jesus was given heaven and earth in his authority. Og Jesus hadde himmelen og jorden under sin autoritet. The meek inherit. Det de ydmyke som arver. And then 8, work for restoration. Og 8, arbeid for gjenopprettelse. I was glad to see this in studying Joseph's life. Og jeg var glad for å se dette da jeg studerte Josefs liv. Now Joseph had been sold into slavery by his brothers. Josef var blitt solgt til slaveri av sine brødre. But then we see as the tables are turned and Joseph is prime minister. Og men så ser vi at ettersom situasjonen snudd om, nå Josef statsminister. Chapter 45 of Genesis, verse 11. I kapittel 45, vers 11 I første Mosebok. He says, I will provide also for you. Så sier han, jeg skal også sørge for dere. He took care of his brothers. Han tok vare på sine brødre. He was restored to them. Han ble gjenopprettet I sitt forhold til dem. And we should work for restoration. Og vi skulle arbeide for gjenopprettelse. Never give up until it's finally over. Gi ikke opp før det hele over. Jesus worked right to the last to restore relationship with Judas. Jesus arbeidet helt til det siste med å få gjenopprettet et forhold til Judas. That's what the dipping of the morsel meant. Og det var det det betød å dyppe brødet sammen med ham. When he was finally convinced that Judas was on his way. Da han var helt overbevist om at nå var Judas på sin vei. He said, "All right, what you're going to do, go do quickly." Så sa han til ham, "Det du har besluttet å gjøre, gjør det, men gjør det raskt." Then Satan entered into Judas. Og da står det I Bibelen at da for Satan inn I Judas. You see, Satan had not entered in and possessed Judas till that moment. Jeg tror ikke Satan hadde kommet inn og besatt Judas før I det øyeblikket. Oh, he had tempted him. Og han hadde fristet ham. He had put it in his heart. Han hadde plassert det I hans hjerte. But now Satan took over. Men nå tok Satan makten. And that's what happens in betrayal. Og det det som skjer Satan takes over. Satan tar makten. And the ninth step is look for God's redemptive purposes. Og det niende punkt se etter Guds forløsende hensikter. You see, out of the worst situation, God can bring something good. Ut av de verste situasjoner kan Gud bringe noe godt. He can take a lemon and make a lemonade. Han kan ta en sitron og lage sitronsaft. He, in Romans 8, verse 28. I Romerne 8:28. He can take all of those things that were meant for your bad and turn them for your good. Han kan ta alle de tingene som var ment til din ødeleggelse og vende det til ditt beste. For those who love him and are called according to his purpose. Og det gjelder de som elsker ham og som ved hans råd kalt. Look for those redeeming factors. Se etter disse forløsende faktorer. And finally, og det siste, look for God's vindication. Se etter Guds gjenopprettelse. Don't vindicate yourself. Forsøk ikke å gjenoppreise deg selv. God will be the avenger. Gud kommer til å være han som skal dømme. For those that look to him. Og han vil gjenopprette forholdet til de. Han vil gjenopprette deres posisjon, de som vender seg til ham. What are the results of a betrayer? Hva resultatene hos en forholdt? What is the reward of a betrayer? Hvilke lønn får en forholdt? When a betrayer moves, the work is destroyed. Når en forråder virker, så ødelegges et arbeid. Now he works to take over. Han arbeider for å ta makten. But the very kingdom that Absalom wanted would have been destroyed under Absalom. Men det samme kongerike som Absalom ønsket, det ville ha blitt ødelagt under Absalom selv. Even the money that Judas wanted was eventually thrown away and used on a graveyard. Og til og med de pengene som Judas ønsket, de ble kastet til side og brukt. Destruction to the work of God always occurs in betrayal. Ødeleggelse av Guds arbeid vil alltid følge forrådelse. And for the betrayer, og for den som forråder, death to his ministry. Døden for hans tjeneste. In Judas' case, he lost his apostleship. Og Judas tilfelle så mistet han sitt apostelskap. He lost the opportunity to sit on one of the thrones judging the one of the tribes of Israel. Han mistet muligheten til å sitte på en av de 12 troner og dømme Israel. And it was death to himself even physically. Og det var også døden for ham selv rent fysisk. But can a betrayer repent? Men kan en forråder omvende seg? Can he be reconciled? Kan han bli forliket igjen? Can he be restored to a place of trust? Kan han gjenopprettes til en posisjon hvor han kan ha tillit? Yes. Ja.
In Genesis chapter 42, I Første Mosebok kapittel 42, we find the brothers in verse 21 repenting of what they had done. Så finner vi ut at brødrene til Josef, de omvendte seg fra det de hadde gjort. And in chapter 45, you see Joseph and his brothers falling upon one another and kissing one another. Så ser du I kapittel 45 at Josef og brødrene, de faller I armene på hverandre og kysser hverandre. So even a betrayer can be forgiven. Så selv en forråder kan bli tilgitt. God has a grace that goes beyond comprehension. Gud har en nåde som går langt utover vår forståelse og fatte. In closing, I just want to have read the 109th Psalm. Jeg vil gjerne lese den 109. salme til slutt. And this is without comment. Og dette uten kommentar. I'll just ask that Ivan read it in Norwegian, the whole psalm. Vi skal lese hele salme 109 på norsk. Til sangmesteren av David en salme. Min lovsangs Gud, ti ikke. For ugudelighetsmunn og falskhetsmunn har de opplatt imot meg. De har talt med meg med løgnens tunge. Og med hatets ord har de omgitt meg og stritt mot meg uten årsak. Til lønn for min kjærlighet stod de meg imot, enda jeg er bare bønn. Og de la ondt på meg til lønn for godt og hat til lønn for min kjærlighet. Sett en ugudelig over ham, og la en anklager stå ved hans høyre hånd. Når han dømmes, da la han gå ut som skyldig, og la hans bønn bli til synd. La hans dager bli få, la en annen få hans embete. La hans barn bli farløse, og hans hustru enke. Og la hans barn flakke omkring og tigge, og la dem gå som tiggere fra sine ødelagte hjem. La agerkaren kaste garn ut efter alt det han har, og fremmede røve frukten av hans arbeid. La ham ikke finne noe som bevarer miskunn imot ham, og la ham ingen forbarme seg over hans farløse barn. La hans fremtid bli avskåret, deres navn bli utslettet i det annet et ledd. Hans fedres misgjerning blir ihukommet hos Herren, og hans mors synd blir ikke utslettet. De være alltid for Herrens øyne, og han utrydde deres minne av jorden. Fordi han ikke kom i hu og gjøre barmhjertighet, men forfulgte en mann som var fattig og elendig og bedrøvet i hjertet og ville drepe ham. Han elsket forbannelse, og den kom over ham. Han hadde ikke lyst til velsignelse, og den ble langt borte fra ham. Han kledde seg i forbannelse som sin kledning, og den trengte som vann inn i hans liv og som olje i hans ben. La den være ham som et kledebånd, som han dekker seg med, og som et belte som han alltid omgjorder seg med. Dette være mine motstanderes lønn fra Herren, og deres som taler ondt imot min sjel. Og du, Herre, Herre, gjør vel imot meg for ditt navns skyld, fordi din miskunnhet god, så redder du meg. For jeg elendig og fattig, og mitt hjerte gjennomboret i mitt indre. Som en skygge når den hellig, farer jeg av sted, jeg blir jaget bort som en gresshoppe. Mine knær vakler av faste, og mitt kjød svinner og uten fedme. Og jeg blir til spott for dem, de ser meg og ryster på hodet. Hjelp meg, Herre min Gud, frels meg efter din miskunnhet, så de må kjenne at dette din hånd, at du, Herre, har gjort det. De forbanner, men du velsigner. De reiser seg og blir til skamme, men din tjener gleder seg. Mine motstandere skal kle seg i vanære og svøpe seg i sin skam som en kappe. Jeg vil storlig prise Herren med min munn, og midt iblant mange vil jeg love ham. For han står ved den fattiges høyre hånd for å frelse ham fra den som dømmer hans sjel. Let us pray. La oss be. God, I pray that you'll reveal any weakness, Lord, any vulnerable places in our hearts and in our character. Far, jeg ber om at du skal åpenbare for oss svakhet. Er det noen ømme punkt I våre liv og våre karakterer? That as the temptation of Satan comes,
Slik at da, når Satans fristelse kom, we will quickly seize the way of escape. Så vil vi raskt vende oss til den veien hvor vi kan unnslippe. That we will know what it means to be loyal. At vi vil vite hva det vil si å være lojal. And as we commit ourselves to you, og ettersom vi overgir oss til deg, and to one another, og til hverandre, we can win the victory over the powers of darkness. Så kan vi vinne seier over Satans herre. And we can see territory claimed for Jesus. Og så kan vi se landområder vunnet for Jesus. And whole nations turned around. Og hele nasjoner vendte om. But we can see Christ truly triumph. Og vi kan se at Kristus vil triumfere. I pray that you'll use this truth. Jeg ber om at du skal bruke denne sannhet to expose the darkness of Satan. For å åpenbare Satans mørke. It is the light. Det er lyset. It is the truth that sets us free. Det er sannheten som setter oss fri. And we claim, Lord, that promise in Jesus' name. Og vi ber om dette løftet i Jesu navn. We claim it, Lord, for this work and others in this land. Vi ber om dette, for dette arbeidet, og for andre arbeidere i dette landet. Against the attacks of Satan. Mot Satans angrep. In Jesus' name. I Jesu navn. Amen. Amen.